forbindelse med dette. Kanskje bare dere to. Jeg kan ikke fly, og jeg er ikke rask. Jeg kommer sikkert bare til å være i veien. Nei, Jens. Vi er et lag. Vi trenger din hjelp. Ja, vi gjør dette sammen. Beskytter, vi har en plan. Ut i gata for å redde dag. Det er natt i byen. Og en gruppe modige helter er klar til å møte skumle skurker og hindre dem i å ødelegge din dag. Amanda Beatty. Ugly! Ja! Jens Littil. Gekko! Ja! Oscar Littil. Flaksende fjær! Alt svever her inne også! Alle tar tak i noe og drar det ned! Ser dere? Jeg klarer ikke å fikse opp i lufta problemer. Jeg kan ikke fly eller hoppe sånn som dere. Det er mange måter å løse et problem på, Gekko. Og det går ikke så bra for oss heller. Hvis vi skal få hovedkvarteret ned på jorda, så trenger vi din hjelp. Men jeg er en øgle. Jeg er en klatre opp veggetype. Men du er på laget. Til katteskjæra. Se så mange ting som svever ut. Tyngdekraftmaskin? Ja, visst. For hvert kjapt blir alt på kneppet bare lettere og lettere. Helt til det bare svever sin vei. Se her. Og en siste gang. Snart er den eneste som er igjen på bakken. Og da er jeg verdensherskeren. Du slipper ikke unna med dette. Ikke det. Jeg stappet ned på hovedkvarteret deres. Og vet dere hva? Deres tur. Wow! Vi må søke dekning! Ja!
bladene. Jeg kan jo prøve. Supermuskler! Ja, jeg klarte det. Det virket flott. Men hva nå, Gekko? Så langt har jeg visst ikke tenkt. En redningsaksjon, altså, Øglefjott. Men hvis jeg vil at dere skal bli der oppe, så blir dere der. Det er mer enn en måte å løse et problem på.